Dette er da meg i dag. Jeg er fullt påkledd. Jeg har tatt på meg jakke og skjerf og var helt klar til å gå i butikken. Helt til jeg prøvde å finne nøklene mine og fant dem ikke i veska mi i det hele tatt. De ligger i jakka mi som ligger i bilen til Guro. Og jeg som skulle kjøpe rundstykker så jeg skal ha til lunsjen med Mari. Ja, ja. Jeg får sende melding til Mari og høre om hun kan kjøpe meg seg så for å få igjen penger. Så i stedet så får jeg finne på noe annet. Jeg tenkte jeg skulle gå ut med søpla, og så kan jeg ta så støvsuge over gulvet før Mari kommer. Det er ikke så lenge siden vi gjorde det, men det er greit å gjøre det sånn før man får besøk, er det ikke da? God morgen, forresten. Mari har sagt at hun kan hjelpe meg å farge håret. Det blir bra. Vi har nettopp spist en veldig god brunch, som vi kalte det. Jeg lagde eggerøre og skjærte opp litt paprika og hadde noen spekepølser og noen greier. Og så drikker vi te. Og nå skal vi ha kopp nummer to, for at, altså, nå begynner høsten, og da kan jeg drikke te. Da synes jeg faktisk det er veldig godt med te. Jeg kan ikke drikke te og kakao sånn om sommeren, for det blir alt. Det blir alt for varmt når det er varmt ute, hvis jeg kan forklare det på den måten. Og ja, vi har ikke tatt ned Halloween-bakgrunnen. Den kommer til å henge der, for vi skal filme en del Halloween-videoer, så da skal vi filme den foran der. Men jeg drikker den her. Det er noe som jeg kjøpte på... hva heter det der da? Ikke Havaristen. Ja, nå husker jeg plutselig ikke hva det heter, men den der butikken som ligger i Vestby, som jeg er innimellom. Og det er da Orange Black Tea, og så kommer det i sånne eller puter, som det heter. Ja. Skal vi se. Det var nesten sånn at dere fikk en liten sneak peek på Blobbes. Sånn, ja, hei hvor det går. Det kommer i sånne, for jeg tror egentlig det er sånn som er ment for sånn maskin av noe slag. Men jeg bare legger den her opp i koppen, ja, og så heller jeg varmt vann på den, og den er så utrolig god. Og så har jeg litt melk i da. Jeg er litt sånn, må alltid ha litt melk i teen min. Da har vi tatt i fargen, og nå har jeg kastet boksen, så jeg får ikke vise dere hvilken farge det var en gang. Men jeg kan ta den opp igjen. Intens kobber, tror jeg den heter. Så da kan det hende. Mest sannsynlig så får jeg noe oransje hår. Yay! Det er den her, som er farge nummer 740. Av Garnier Olia Permanent Hair Color. Så dette blir spennende. Bare hvor mye er klokka? Ja, jeg satte på klokka mi, så det spiller ikke noen rolle egentlig. Så får vi se hvordan resultatet blir. Morgen, folkens! Jeg er jo for tiden... Jeg bor hos D noen dager nå. Han kom hjem fra en tur med faren sin i går. Ja, i går. Og skal reise igjen i morgen, så i hele dag så har jeg bare vært hos han, og nå skal jeg noen timer på jobb. Men kommer da ikke til å være hjemme om før i morgen igjen, for da drar jo han. Jeg kommer til å savne han veldig. Nå skal han være borte i 9 dager, jeg synes 4 dager var lenge. Nå er det 9 dager til jeg ser han igjen, og det synes jeg er veldig lenge. Jeg kommer til å savne han veldig. Men samtidig så er det ting som skjer her hjemme også. På fredag så skal jeg jo da på audition, så i morgen så skal jeg til en som skal hjelpe meg med monologen min. Som jeg må virkelig gjøre ferdig i dag. Jeg vet jo hva jeg skal si, og jeg har en sånn cirka i hodet, men det er det å få ned på papir, så jeg har noe å lese direkte. Ikke at jeg skal lese den når jeg skal framføre den for henne, men jeg må på en måte ha holdepunkter, da. Så det skal jeg gjøre i kveld etter jobb. Så ja. Så fra i morgen så er jeg litt mer med i vloggene, da. Bare sånn det sagt. Og der var jeg rødhåret. Jeg vet liksom ikke helt hvordan jeg skal få det til å synes ordentlig heller, da. Skal vi se. Altså, fargen har tatt. Jeg skal gå på badet. Der er det ganske greit lys, så det kan hende det er lettere å vise dere der. Fargen har tatt ganske mye i etterveksten, som dere ser oppe her. Så Brian lyser det. Men sånn, det skjer jo alltid. Og så har jeg også, skal vi se, en veldig oransje akkurat her. Men igjen, det også er jo etterveksten. Men jeg er kjempefornøyd. Altså, nå er jeg rødhåret igjen da, vet du. Enda mer rødhåret enn jeg var etter at jeg hadde vært hos frisøren forrige gang.
Så det i etterveksten her vil jo roe seg ned litt. Og så som alltid så har han ikke tatt helt foran her. Nå vet ikke jeg om jeg viser det riktig sted engang. Men akkurat foran her er veldig vanskelig for meg å få hårfarge til å ta uansett. Så, men jeg er very pleased. Nå er jeg litt mer sminket enn det siste jeg så meg. Men jeg har nettopp filmet en sminkevideo. Tingen var at egentlig så skulle jeg ikke filme den, men jeg skulle bare, jeg hadde lyst til å leke litt med sminke og ordne og styre. Og så ble det til at jeg tenkte, ja, jeg kan jo sette opp kamera just in case. I verste fall så kan jeg få noe som jeg kan ha med i vloggen. Men jeg ble ganske fornøyd, så det ble en sminkevideo. Jeg tror dette kommer til å bli en, jeg tror det her kommer til å bli søndagens video faktisk, for det jeg tenkte da når jeg, jeg prøver å finne ut hvor jeg kan stå så lyset blir best, men det er også lett. Det jeg tenkte når jeg holdt på da, var på en måte liksom det at det kan være en sånn fin sånn Halloween-dokk til å matche et kostyme hvis, ja, for eksempel hvis du skal være heks da, så kan det her liksom være en grei kostyme, så jeg tror kanskje det blir søndagens video i bloggserien. Hvis ikke, så blir den lagt ut en eller annen gang ellers, det er helt klart. Det er en hel hev å redigere, så jeg lurer på om jeg skal sette meg og gjøre det med en gang. Jeg må også redigere morgendagens video. Jeg har to alternativer, jeg vet ikke hvilken det blir enda, men jeg tror jeg har lyst til å prøve å få til at det er bloopers med Kine. For der har vi masse greier som er utrolig moro. Men jeg må rydde opp litt først. Det her er nå liksom kaoset. Oppi der ligger alle produktene jeg har brukt, bare sånn at jeg skal ha den når jeg må ta voiceoveren på videoen. Kostene, jeg må få vaske sminkekostene mine. Jeg har de her som er en sånn eBay knockoff av de der veldig dyre Real Technique kostene, men de var faktisk veldig, veldig bra. I like it. Det her var noe annet. Jeg testet ut et potensielt Halloween kostyme som ikke helt funket. Så, japp. Så jeg får sette meg og redigere litt igjen nå da. Jeg brukte speilet til Guro. Hello! Det her er liksom den ene siden, for det her er sånn med lys i, ikke sant? Det blir sikkert litt sånn rart for dere å se, men det er sånn med lys i. Men du kan snu det, og så er det enda nærmere på den siden her, men se! Jeg tror jeg skruer det her, for det er lettere å se. Se så nærme det er, og det er enda nærmere når jeg ser, og jeg trenger ikke å se meg selv så nærme. Jeg merket at det var litt for nærme for min del, for å være ærlig. Jeg hadde egentlig tenkt til å få redigert sminkevideoen i dag, men det skjer ei. Jeg har nettopp sittet jeg begynte rundt klokka 8, og ble ferdig nå, og nå er klokka 11 med å redigere blooper-videoen som skal ut i morgen. Og tingen er det at jeg hadde begynt på den, altså jeg hadde begynt på den, og likevel så hadde det tatt meg 3 timer å bli ferdig. Og jeg er sliten, eller ikke sliten, men jeg er sånn rar i huet av å sitte og sette på den sånn dritlenge. Det tok meg så mye lenger tid enn jeg hadde tenkt, fordi at det her er en blooper-video av alle videoene vi har hatt sammen med Kine, som jeg har på en måte forut seg til da, selvfølgelig. Men tingen er på en måte det at jeg har på en måte gått gjennom da alle klippene og tatt ut ting som jeg ville ha med, men så ville jeg ikke ha det. Altså, det er min egen feil. Men jeg ville ikke ha det at det bare at alt fra den videoen stod sammen, alt fra den videoen. Så jeg har prøvd å sette det litt sånn sammen, sånn som det hører til da, for å kalle det det. Så det var det som har tatt tid. Jeg driver og flyttet på alt mulig rart hele tiden. Men nå er den hvertfall ferdig. Så jeg kan laste den opp i natt sammen med vloggen. Jeg synes det er litt teit at jeg må vaske om den sminke her, for å være helt ærlig. Jeg ble veldig fornøyd med sminka i dag. Jeg er også veldig fornøyd med håret mitt. Men jeg synes, du ser på en måte her, når jeg tar det bakover sånn, så ser du hvor dårlig fargen har tatt visse steder, og det er bare sånn håret mitt er. Jeg vet ikke helt hvorfor det er sånn, men sånn er det. Før jeg sier natta, så vil jeg bare gratulere Linda så mye med dagen. Det er litt synd at Guro ikke er her, så vi kan gjøre det sammen, men jeg skal hilse så mye fra Guro, og Guro har sikkert gratulert deg på Facebook hvis hun har hatt tid. Det har vært mye kjæreste i dag, vet du. Men i hvert fall, jeg hilser fra Guro også, så gratulerer så mye med dagen. Vi ses i morgen. Jeg lurer på om jeg skal prøve å filme en sminkevideo i morgen også, faktisk. Men vi får se hva som skjer. Vi får se hvordan, jeg vet ikke hva jeg skulle si der.
Men jeg håper ikke det gjør veldig mye at det har vært veldig mye meg i vloggen i dag, men Guro hadde i hvert fall fått filmet et klipp da, det er jo noe. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi i morgen. Natta!